Var forventet folk av leger, at de vil helbrede dem. Var forventet folk av soldater, at de vil forsvare dem. Var forventet folk av brandmenn, at de vil slukke branden. Og var forventet folk av kristne, at de vil vise dem Kristus. Har du noen gang sett epler på bjørk, eller bananer på et furutre? Nei. Hverken bjørk eller furu kan bringe frukter, og absolutt ikke epler og bananer. Bananer kommer fra bananatreet, og epler fra epletreet. Et tre kjennes ved den frukt det bærer. En kristen kjennes ved den frukt han bærer. Selvfølgelig, min dåp betyr faktisk at jeg er kristen, at jeg er Guds barn, men det er ikke nok. Jeg kan være hans barn og leve som en foreldreløs. Når? Når jeg er fokusert på feilene til en annen person, og ikke på mine egne. Det kan forstyrre meg i å bære god frukt. Det kan skjule Guds bilde i meg. Et godt menneske henter gode ting frem fra sitt hjertes gode forråd, og et ondt menneske onde ting fra sitt onde indre, sier Jesus i dag, som om han ville spørre meg hva som er i hjertet mitt. Hva kan jeg si om meg selv? Kan jeg se at jeg er en kristen bare i mine ord, eller også i min oppførsel? Det er ikke så vanskelig å si jeg er kristen, jeg tror på Gud. Det er veldig enkelt. Vanskeligere er det å vise det med livet mitt. Andre mennesker, spesielt vantroende, har lov å forvente av meg at jeg skal vise dem hvem Gud er for meg. Fordi kristen betyr først og fremst et vitne, ikke en lærer. Kristen er først og fremst den som viser Gud, ikke den som bare forteller om ham. Det er ikke lett, men det er heller ikke umulig. Hva kan jeg gjøre? Jeg må fokusere først og fremst på Jesus. Han må bli min lærer og veileder, ikke meg selv. Jesus og hans budskap, hans ord som er i Bibelen, og kirkens lære. Hvorfor må jeg lytte til Jesus og hans kirke?
fordi en blinde kan ikke lede en annen blinde. Bare her, i kirken, åpenbarte Jesus sannhetens fylde. Så hvis jeg vil bringe gode frukter, hvis jeg vil være tydelig, da må jeg prøve å fokusere på Gud, ikke på den andre, eller på meg selv.